umgehen? I got your back. Diesen Tag. Have nice bleeding. Thank you. Man, Sam. Kan jag få putta in tampongen min ifra? Ok, så en liten fun fact om meg. Når det begynner å bli kaldt, så er jeg veldig flink til å kle meg skikkelig stygt på morgenen, og så angrer jeg på det litt senere på dagen. God morgen, folkens. Klokka er straks 9, og jeg er på vei til Nordic for et møte. Jeg vet ikke hvor mye av det møtet her er lov til å si, men jeg kommer til å fortelle dere etter møtet om jeg er lov til å snakke om det. Det er mange som sier sånn, det kan du ikke snakke om, og det kan du ikke snakke om, og da er sånn, okay. Jeg gleder meg til det her veldig lenge nå. Den videoen her går rett og slett ut på at, husker dere for en stund siden, så spurte jeg dere om dere kunne komme med deres vanskeligste ting rundt det å ha mensen, og at jeg skulle utføre det i praksis. Det er nemlig i dag. Wow! Jeg har meg yoghurt, jeg har ikke spist frokost, jeg har ikke spist frokost, jeg har sovet 4 timer en natt, 4,5. Så det er i hvert fall det som er planen i dag. Det skjer ganske mye. Først så skal jeg på møte nå klokka 9, og klokka 11 så skal jeg møte Ole og Victor. Så skal vi shoppe litt, de skal hjelpe meg å finne litt ting til Bangkok og så videre. Og så skal jeg henge med de og filme litt videoer, og klokka 4 så skal jeg på møte på Nordic igjen. Og i kveld så skal jeg på date. Jeg grugleder meg. Jeg synes denne fyren her er ganske kul, men noe mer vil jeg ikke si. Heng med! Sånn, da er jeg ferdig på møte. Jeg er litt mer oppegående nå enn hva jeg var i stad, heldigvis. Så nå er jeg på vei til sentrum. Klokka har blitt 10:30 cirka. Så skal jeg møte opp Ole og Victor, og så skal vi shoppe litt. Det blir gøy. Nå har jeg møtt opp Kavaler 1 og Kavaler 2 her. Ja, ja. Jeg har fortalt dem litt av hva vi skal gjøre nå. Så jeg tenkte at først så skal jeg gå inn på Clas Ohlson og kjøpe meg selfie-stang, så jeg slipper å gå sånn her. Og så tenker jeg at vi går inn på en butikk, fordi det første spørsmålet er at jeg skal... Eller det er noen som har skrevet at de synes det er kleint å kjøpe bind, og da tenker jeg, ok, men da kjører vi på. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Er det første gangen jeg kjøper bind? Ja? Ja. Så det du? Jeg har kjøpt bind en gang. Er det mer jeg kjøpte til venninnene mine? Ja. Åh, da hadde jeg tenkt gentleman, og da hadde jeg sittet i kassa. Ja, det er det virkelig. Ja. Har du tenkt det? Ja. Ja. I wish you a merry Christmas, I wish you a merry Christmas. Er det her du skal ha en bind? Ja. Man kan ikke bind på Clas Ohlson. Nei. Man kan jo høre for gøy, da. Ok, skal jeg spørre for gøy om de har bind på Clas Ohlson? Skal jeg gjøre. Det er sånn, har du bind? Nei. Har du selfie-stang, da? Ja, det har jeg. Herregud, hvor mye julegreier det var her, da. Unnskyld. Dere har ikke bind eller tamponger her? Nei. Nei. Dessverre. Ok, men har dere sånn selfie-stang, da? Har dere det her? Ja, i multimedieavdelingen. Takk! Ser du? Hun tok det helt pent. Men jeg har også lagt merke til at det er noen som har skrevet at dere ikke tør å kjøpe bind hvis det er en mann i kassa. Så nå skal jeg spørre en mann i kassa på Clas Ohlson om han har bind her. Hei, unnskyld. Dere selger ikke bind eller tamponger her? Om vi? Selger bind eller tamponger her? Nei, det gjør vi ikke. Nei. Jeg prøver om 1000 under oss. Ok. Takk. Hei, unnskyld. Bind og sånn, hvor har dere det hen? Bind og tamponger, hvor har dere det hen? Hva er det noe til? Bind og tampong. Mensen, vet du. Vet du hva jeg mener? Hei. Jeg bare lurer på bind og tamponger og sånn. Hvor har dere det? Du, det har vi nesten ved kassa. Det er ved kassa? Haste litt, skjønner du. All bort. Men det går fint. Du trenger ikke løpe, altså. Det er så lett å spørre, så slipper man å suse sånn. Ja, det går litt fort. Ja, her ja. Tusen hjertelig takk. Jackpot. Yes. Ja, jeg fikk ikke noen pose da, så får jeg bare gå rundt med den her. Den er grei! Jeg er en blødende kvinne. Nå står vi på mekkeren her, hva skal dere ha? Nei, jeg skal ha en kjapp liter burger til å smelle ned i halsen. Det er noen som skrev at det er, hvis man må spørre noen offentlig, så da tenkte jeg at nå har vi funnet oss en dame her, og så skal vi sette oss på bordet bak henne, og så skal jeg spørre. Ok, så nå sitter en jente rundt den kanten der. Jeg vet at dette er litt sånn rart spørsmål, men du har ikke bind eller tampong eller noe sånt? Ok, nei, men det går fint. Eller slakk. She didn't have funk. Vi skal finne selfie-stang. De hadde ikke det på Clas Ohlson, så vi må finne det. Nå er jeg inne på Gunerius. Så vi må prøve å finne det her. Men jeg husker ikke hva slags butikk han nevnte det var. Teknikkmagasinet burde jo ha det da. Ja. Eller? Det var sikkert det han mente. Nei, han sa ja på foto, tror jeg. Åja, ja, den var det jo. Men de har det sikkert her inne. I guarantee.
Nå så skal vi inn og filme video, fordi jeg skal ha gresskar-challenge på kanalen min med disse to. Bare si hvem du vil ha det. Men ta den dere vil ha. Jeg tenker at det jo konkurranse om hvem som klarer å lage finest. Åh, shit. Men dere har sånne kule dotter på toppen av dere, så jeg har bare sånn liten sånn skrump. Fader. Helt normalt å bare kjøpe tre gresskar, liksom. Da går vi casual her med hver vår gresskar. Jeg ser jeg skal sette deg på kroppen min etterpå. Det går an. Med Lise inn i. Ja. Hva for noe? Tre stykker. Og jeg trodde du sa på kroppen min. Jeg bare, okay. Jeg skal putte det på hodet, en ny hjelm. Gidder ikke betale for en dyr hjelm på sporten. Så jeg bruker gresskar, jeg. Ikon. Nå. Mikado King. Vet du hva slags video jeg og Ole skal lage da? Hæ? Vi skal lage den der... Åh, hva faen den heter den da? Testa surstrømming. Surstrømming, ja. Det har jeg gjort. Men... tre ganger, og det... Nei, har du... Hæ, sær? Ja. Så når du først hadde gjort den ene... Nå skal Ole og Victor ha say it or eat... Nei, jo, eat it or say it challenge. Må du spy allerede da? Jeg har fått i nesa liksom! Men jeg vil gjerne vise dere de nå, for vi har satt de her oppe. Å, herregud, ja. Se så kule! Det min. Nei, det Victor sin. Det min, og det Ole sin. De ikke kule? Herregud, vi helt jævla dæve vi nå. Men hva skal vi nå? Hva skal vi på Nordic? Jeg har litt av workshop. Nå vi på Nordic! Og klokka halv fem, men jeg må gå igjen om en halvtime, så jeg får ikke vært her så lenge da. Hæ? Hei, Jan Kattekring! Hyggelig! Hei! Du kan jo lede deg inn til henne. Jeg mener ikke det. Jeg har et navn. Nelly. Sånn! Så jeg kan snakke på ham. Oi! Husker du ikke du gjorde det på meg med flaska da? Ja, men bomma jeg ikke? Jo. Jo. Og så bomma jeg igjen! Der kan det bli min! Are you ready? Ooh, I got this feeling that I never ever felt before. Can you feel it? Ooh, I'm ready for jumping, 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 jumping. You, get on the floor. Jumping, jumping. You, get on the floor. Jumping, jumping. Jeg rett ved der jeg skal møte han, og jeg så jævlig nervøs. Jeg tror jeg tisser meg. Det trigger angsten. Kjempe imot. Herregud. For jeg er så jævlig redd for alt. Det er bare en person, liksom, eller skjerp deg. Hei dere. Nå jeg straks ved datens ende. Jeg på do. Akkurat ble spurt av en random med hvem å danse swing. Jeg bare, nei takk, det går fint. Supersøtt fyr. Og så, som policy da, som jeg har hver gang, liksom, hver gang jeg møter en fyr, høres som jeg møter en fyr hver annen uke. Det er ikke. Så jeg har bare vært totalt åpen om hvem jeg er, og hva jeg har gått gjennom, og foreldrene mine, og familien min, og liksom sånn sosial angst, og lalala. Og bare har den der policyen om at jeg skal være 100% ærlig, fordi hvis vi bestemmer oss for å møtes igjen, så... Kommer han til å få vite det noen gang uansett, så hvorfor ikke vite det første gangen? Jeg håper han vil se meg igjen. Nå skal jeg tisse ferdig, og så skal jeg si fullføre den siste ølen min. Herregud, jeg har drukket om 5-6 øl. Og så skal jeg si ha det.